Regjeringen spente forventningsbuen høyere og høyere før budsjettet ble fremlagt. Sett i forhold til de forventningene som regjeringen selv skapte, så må man jo kunne si at dette budsjettet er under pari. Statsbudsjettets gul bok gir egentlig en veldig grei oppklaring i det hele. Der påpekes det at det faktisk er en realnedgang i forsvarsbevilgningen med 0,2% sammenlignet med 2022. Regjeringen viderefører satsingen i gjeldende langtidsplan, og det er bra. Den sikkerhetspolitiske situasjonen er imidlertid dramatisk forverret. Det er behov for å øke forsvarsbudsjettet, og det er rom for å øke forsvarsbudsjettet. Utover det regjeringen legger opp til, det krever prioritering. Høyre foreslår å øke forsvarsbudsjettet med 1,4 milliarder utover regjeringens forslag. Forsvaret har som kjent visse kapasitetsbegrensninger med å håndtere store investeringsprosjekter samtidig, men det gjelder ikke alle typer anskaffelser. Økt aktivitet, større beredskapsbeholdninger krever økte bevilgninger, ikke nødvendigvis en større organisasjon. Krigen i Ukraina har forsterket behovet for større ammunisjonslager, mer trening og mer tilstedeværelse i nordområdene og Nordsjøen. Høyre avsetter 600 millioner kroner i sitt alternative budsjett til oppfylling av ammunisjonslagrene, 330 millioner kroner til økt aktivitet og 30 millioner kroner til flere instruktører ved krigsskolene, nå når det skal tas opp flere kadetter. Krigen i Ukraina har, som tidligere sagt, mangedoblet etterspørselen etter ammunisjon. Jeg merket meg svaret fra forsvarsministeren i replikkordskiftet. Der er dialog med Nammo om å trå støttende til med et finansielt bidrag fra statens side. Måtte denne dialogen føre til et konkret resultat. Det må ikke bli sånn at kua svelter mens gresset gror. Regjeringen Solberg har gjennom 2 langtidsplaner lagt til rette for at Forsvaret skal bygges opp stein for stein, og nå ser vi en beviselig bedre forsvarsevne. Også her bringer gul bok en del interessante opplysninger til torvs. Den årlige realøkningen i forsvarsbevilgningen i perioden 2013 til 2022, da regjeringen Solberg styrte, var 3,7% i realårlig økning. Hvis man ser på hva økningen i forsvarsbudsjettet har vært under den rødgrønne perioden da de styrte, så har det faktisk vært en nedgang på 0,8% i perioden 2009 til 2013, og igjen en nedgang nå når de overtok fra 2022 til 2023. Proposisjonen gir egentlig en veldig alvorstung beskrivelse av til dels dysfunksjonell organisering av forsvarssektoren. Sitat: «Uklare roller og ansvar i sektoren fører til ineffektivitet, og gjennomføringsevnen er ikke god.» Videre sitat: «Forsvarsdepartementet er tungt inne i ressurs- og aktivitetsstyringen, som medfører at etatene ikke kan ta fullt ansvar for måloppnåelsen.» Det er ganske alvorlig. Jeg ser også at ministeren har påpekt dette i offentligheten og har lansert en tillitsreform. Det kan være bra det, men med respekt å melde så tror jeg det trengs mer enn en tillitsreform. Dette står jo i veien for å utnytte de 78 milliardene som Stortinget bevilget på en effektiv måte, og når man samtidig konkluderer i proposisjonen at det ikke er rom for å ta ut økt effektivisering, så må man jo spørre om man bruker kraftig nok lut for å få systemet organisert på en bedre måte. Jeg må jo konstatere at det er langt fra det som leveres i dette forsvarsbudsjettet, og det som Senterpartiet valgte å gå ut av forhandlingene i den gjeldende langtidsplanen. Da var det snakk om luftvern, det var snakk om en brigade i Sør-Norge. Jeg ser ikke spor av dette i proposisjonen. Nå skal det legges fram en forsvarskommisjon. Den og det nye fagmilitære rådet blir jo veldig viktig hva gjelder den fremtidige dimensjoneringen av Forsvaret. Jeg har en forventning til denne kommisjonen at den også kommer med konkrete anvisninger om innretning av vårt fremtidige forsvar,
og ikke bare en problembeskrivelse av kjente problemstillinger og utfordringer som Stortinget allerede er kjent med.